Karma Hyksle presenteres av Dr. Droppin Psykologi, Akademiet og Mentrabasats. Nå det tilbake igjen. Faen, altså. Nå skal jeg rett og slett på en kunstskole. Her må jeg ha et åpent sinn. Hva skal du gjøre for å blende inn her, da? Det vel å nevne en Rembrandt, det vel? Hei, hei. Christian Krohg. Hva skjer her nå? Hva skjer her nå? Jeg vil ha kakao. Nei, det går fint. Jeg var litt nervøs. Da kjenner jeg meg igjen på en måte. Da det sjokolademelk og livet. For dette et klasserom. Ja, for du bygger denne. Yes. Herregud, så flott. Ja, for den må jo bare resten være her inne, den da. For du får ikke bært den ut. Nei, det får jeg ikke. Det må bli. Ja. Så må den ødelegges. Det går fort fra søppel til kunst til søppel. Ja, det det. Ja. Det går frem og tilbake. Du, denne her skulle vært på museum. Dette jo kunst. For dette synes jeg kunst. Dette synes jeg fin kunst. Dette en Rembrandt, eller? Du, det frihåndsmaleri faktisk av en ekser der. Åja. Det dagens oppgave. Hva er følelsen? Ja, men det følelsen. Hva er det som gjør deg redd? Å, herregud. Jeg redd for å dø. Jeg redd for at noen skal drepe. Jeg redd for å bli banket opp. Hvis vi går på lagret, så kan vi bli inspirert. Ja, for det et lager. Ja, vi går til lager. Masse ting. Jeg har lært masse. Installasjon, samtids... Nei, eller et eller annet. Surrealisme, kannibalisme, surrealisme. Gud, det jo speil her også. Åh, dette frykten for meg, at jeg ser en skilt. Røyking forbudt. Ja, men da snur jeg. Den jeg faen meg. Det her, da kommer de til å tro at det et dyr. For Guds skyld, vi må ta med Else. Nå kommer Morten til å få sjokk, først og fremst. For jeg koser meg. Jeg hadde en forventning til at jeg skulle komme inn. Satt en sånn tynn sånn gryneløkka. Sånn, for liksom himmelen med øynene ned, jeg var sånn. Men de jo så søte. Men nå må vi, vi fullføre denne kunstutfordringen. Og horer. Ja. Ja, for jeg synes det ekkelt. Okay. Ja, personlig. Sånn her blir jeg nervøs for, så blir jeg helt sånn. Selv om jeg ikke skal gjøre noe sånn sett på en måte. Ja, hvis jeg går ut, tar på veien på, tar med menneskene inn, så tester de på teppet, og så går de med oss. Ja. De har funnet de mest kunstneriske kunstpersonene. Sånn. Hva er det? Han dro i tauet, og så skallet han faktisk hele kjeften sin på hjørnet der. Er det ikke dette kunstet? På en måte at det er helvete å få blod å gjøre. Jeg tror faktisk det kommer til å gjette confusion eller cringe. Jeg synes det veldig gøy. Men det mer. Åja, faen, de skal ha gjette seg. Hvilken følelse? Usikkerhet. Usikkerhet, frykt. Redsel. Vi hadde... Retsel. Vi hadde mange ideer, men jeg har veldig unlimited amount of time, så det derfor det ble veldig så fort gjort. Så igjen, ikke døm deres nydelige klassekammerater, sier man kanskje ikke er, men medkunstnere da. Det var det jeg skulle si. Jeg må bare si at dette her var en så flott og fin opplevelse. Og den kunstutstillingen gikk jo regelrett til helvete, så jeg håper ikke de er sur på meg for det. Og det er så gøy, for nå plutselig så blir jeg litt sånn kunstner. Jeg blir påvirket av miljøene jeg er i, det gjør jeg absolutt. We'll be right back.